Mange ganger selv lurer på hvor jeg henter det fra. Det kommer bare. Altså, jeg tror nok, altså, jeg synger jo fordi jeg har lyst til å synge, og fordi jeg ikke kan la være. Jeg vet ikke hva jeg skulle gjort hvis jeg ikke hadde gjort det. Det er vanskelig, for det har alltid vært så stor del av livet mitt, og det vil det alltid være. Jeg vil jo gjerne formidle det som sangen handler om. Det er jo det viktigste. Formidle en stemning, en sinnsstemning, som kanskje teksten beskriver. Jeg vil gjerne, noen ganger kan det være ting som jeg selv har opplevd, andre ganger kan det være ting som jeg er nødt til å forsøke å tenke meg til hvordan det kan være å ha opplevd det. Andre ganger så forteller jeg bare en historie. Men det viktigste som artist når man står på scenen, det er jo å fortelle det på en måte så folk tror på det. Så de vet at det er sant det du sier. Og da er det viktig at en selv også tror på det. Så derfor er det viktig at, som jeg pleier å si, jeg kan ikke fremføre en sang hvis ikke jeg har fått sangen under huden. Det er denne fantastiske sangen, I got you under my skin. Sånn har jeg det med sanger. Jeg skal være umåtelig forelsket i sangene mine. Jeg tror det er viktig å være åpen for fremtiden. Og så tenke positivt og ha sine drømmer i behold. Bare holde fast på drømmene, fordi plutselig ser de det. Det er viktig å ha en forventning og en glede til fremtiden. Det er viktig. Så jeg gleder meg til fremtiden. Jeg vet ikke hva, men jeg gleder meg. Det bobler. For meg så er mitt fundament, det er jo den kristne troen. Det er mitt fundament. Og det forsøker jeg å etterleve. Uten dem å si det at det er noe som jeg går rundt og skilter med, som det sier. Og det, jeg synes at det er et viktig grunnlag for meg å ha. Så det er noe som jeg hele tiden vender tilbake til, den lille barnetroen som vi fleste av oss har i oss, uten at vi nødvendigvis er vokst opp i et hjem hvor man går i kirke hver søndag. Så det er mitt fundament som jeg hele tiden vender tilbake til. Det tror jeg er sunt. Jeg tror det er viktig for oss alle sammen å vite hvor vi kommer fra. Jeg tror på at vi alle har en, det er en mening med at vi er her nede. Og jeg har det veldig stresset i lange perioder, og reiser mye hit og dit, og man ikke får så fryktelig mye tid til å være hjemme med familien i perioder. Så er det godt liksom å kunne være seg selv litt grann, og selv om det er kjedelig også å sitte på hotellrommet en gang imellom, så er det viktig for meg å også ha tid alene. Det er egentlig en veldig enkel sang, men jeg har, selv om den er så enkel, så tror jeg den treffer folk. Jeg har allerede fått brev fra andre jenter som har opplevd at den har gitt dem trøst, fordi de har opplevd at deres pojkvenn har forlatt dem, og de trodde at det var, skulle kun bli de to. Og da må jeg si, når jeg får sånne brev, så blir man helt sånn, da blir jeg sånn, ja, men det er jo helt utrolig. Altså, det er fantastisk å få oppleve det. At sanger kan bety noe for andre. Mye mer enn det jeg selv ville ha trodd. Vi står i en maktesløs situasjon hvor vi er liksom i andres hender, på en måte. Men så må man jo bare gjøre det beste ut av sitt eget liv og sin familie og det man har og er rundt, og det man har rundt seg, liksom. Men jeg synes jo det, man blir jo redd. Og det gjør jeg jo. Jeg synes ikke det er ikke noe behagelig, for plutselig blir alt så veldig tett på og alvorlig, når man har små barn, så kommer man automatisk, i hvert fall blir jeg det, da blir man mye mer sensitiv og mye mer sånn, alt kommer mye, når noe sånt skjer, når verden begynner å skjelve under føttene på en, så blir man med en gang sånn, må man verne om det man har. Og så tenker man veldig på de menneskene som er midt oppi det. Det hadde kanskje ikke vært så dumt å sitte ned og begynne å skrive. Og skrive det ut og få det ut. Men ellers så gjør jo jeg, når jeg da reiser rundt og synger,
så får man det som jeg synes har vært det gode midt I det hele når alt dette her har skjedd, det jo det at, at jeg har liksom fått en sjanse til å tenke positivt igjen. Og liksom kunne få bringe ut noe som positivt og godt. For det trenger vi enda mer når, når, når alt begynner å skjelve rundt en. Så trenger man liksom få, få fokusen på at nå kan... Altså, vi må tenke positivt, vi må tenke godt nå. Og så det, for meg det også godt å få lov til å flykte litt fra virkeligheten. Noe som man gjør når man står på scenen, så flykter man jo også litt fra virkeligheten, fordi så lager man jo sin lille verden, man, man lager den stemningen, den verden som innenfor de fire veggene som du har, den stunden du da har sammen med publikum og deg selv. Det blir liksom et hellig øyeblikk. Og hvor folk, når de går ut fra sal, og også oss som står på scenen, så skal vi jo aller helst ha blitt løftet litt opp. Og hvis det skjer, så har vi klart det som vi kommet for. Nemlig å forsøke å løfte folk litt opp. Så når de går ut, så de, har de et lille smil på munnen. For meg selv så har jeg, jeg alltid syntes det var viktig å gjøre det jeg hadde lyst til å gjøre. Fordi det viktige at det glede I de tingene man gjør. Det viktige at, at jeg kan stå inne for det jeg gjør. Og fordi hvis jeg kan gjøre tingene I mitt eget tempo, så bevarer jeg meg selv midt I det hele. Jeg var et ordspråk som, som hentet fra Bibelen, som jeg lærte meg ganske hurtig når jeg kom til denne bransjen. Det var faktisk min første manager som lærte meg det. Og han sa noe som jeg tok til meg med en gang, og det var gavner det om du vinner hele verden, men mister, altså tapper din sjel. Det lever jeg.